Hej, heter Asa. Jeg lover jeg skal komme med en forklaring om hvordan man gøymer et videoklipp. Det viser at man lukker si at det er at du teker opp, så skal du truste at dreie record bottom, bruker opptøkeknappen, men det vet du nok. Men ta du gjør det, så farter det barna fram her på en. Og her åttast til venstre, her er mulighet å truste av, og at velge hver for skjerm skal du ta opp, og her kan du velge enten ta fullscreen, eller lock to application, her er sånne andre ting som kan velge, men det er typisk en av her som du vil velge. Lock to application, det vil si at det er et avsprogram som du hekter og som klistrer til en opptøk på. Så du tykker opp, og du har gjort noen brøydingar, og du har kanskje eisen kort tekst inn, og tekster tar kort man av herbeint, captions, og så tryster man av captions, og nå får jeg lykke at ta eisen opp herbeint. Jeg tryster av add captions, så kommer en sånn rute fram her, og en captions box ligger seg her. Ta en uttrykk av play, så vil ta play spille dette luttlapp stikke her, og i 4 sekunder da, spela det om att inntil at jeg har skrivet teksten. Inntil jeg trykker pluss, for det vil gjøre nästa, man kan trykke pluss eller tabulator. Jeg trykker lykke av play. Hei, jeg får nå å vise deg hvordan du kan spille. Hei, jeg får nå å vise deg hvordan du kan spille. Hei, jeg får nå å vise deg hvordan du kan spille. Så løs. Nå har jeg kort tekst da, og så til teater, jeg tror at det er så litt synder om hvordan du gøymer en film vi og utan tekst. Ta du skal gøyme film, så først opp i share. Og i share først du nekker målager. Hese alle som her vil jeg kreve at du skal logge inn, og en bruker av omkorslag. Men han oversett til at du gøymt at helten til deg. Akka hesen brukar, jeg kjenner ikke øyne til han, men jeg mener det hvis du gjør en brukar av tekstmitt til tekstmitt gjørs Camtasia, video review, ta først og målager at deila til et video vi ånder, og æren til å få ånder av review, og hittet til æren til hvor det ut og tykker e-learning-system til dømes. Og det kan være nok så snilt, dette kunne du kanskje lukke å sjekke ut, altså at du uploada det her, og så mailar du det handaveien til en kollega som lukka tjekkar og fermer over at gjøre vimerskinger. Som sagt kjenner jeg ikke øyelig vel, men prøver at tjekke at det ut hvis jeg hadde jo entrant. Men jeg får gå med det av local file, til å si at helden kommer, og jeg leter bestand av custom production settings. Og her annars muligheter eisene. Så synes jeg av neste, og så leter jeg bare MP4, og så synes jeg neste. Her først du får jeg ta som händan controller og options herbeint. Controller, det hese her play og hese her tingen som ligger her nere vanligvis, så at du legger en video ut av YouTube for eksempel, så her YouTube jo player og sort, så det er onøyt at jeg tar vi. Hvis du vil ha det så leis at man skal kunna stoppa, at videon skal stoppa ved en replay button, så måste du ha flowbane her, eller vil du skal køre omater, man kan kanskje gjøre til at man uploader det lokale YouTube til hvis YouTube skal bruke kanskje eisen til e-learning-system, det vet jeg ikke. Men her er en annen mulighet som at du kan køre en heimasøy inn, altså til å si enten av din videoklippet, så vil det lette seg en lansja, her til en hytjere kan klikke av. Og hvis du vil til det så vil jeg anbefale deg ikke å gjøre en for spesifikke heimasøy lansja, selv om det kan kanskje være nok så smart, men hvis det er sånn video som du gjør som skal halte flere år, så du nok så sikker på at han heimasøyen hon deg, eller undersøyen deg, hon rykker ikke, så heimasøyer til brøytes alt og øl kjøtt. Så du kan velge her hva det er, eller ikke du sørst her nere hva det du først. Jeg leder bare stande av, og så får jeg tryste options her i vrem, og her det 2 ting som jeg også snakke om. Vil du ha at man skal kunne leite ut denne videoen? Man kan bare leite etter tog som man har tekstingene som du har gjort. Altså, nu har jeg tekst her, så man får kunne leite i tekstingene.
det kan være rettelig smart hvis det er en leng video. Og her kan du sette fluebein i captions om du vil vise om teka det vi, altså teka tekstingene vi, og det vil du nok hvis du har gjort det, og man kan gjøre teksta dem. Og her er så trutje muligheter du kan velge middelen. Her kan han selge at den ene burned in captions, hvis du vil ta det, så skal du velge ta, hvis du vil ta det fast frist og litt kjent og her på en, du er sikker på at det er vi og i videoene, da kan du kører videoen alle stedene, YouTube, alle stedene, og teksten følger vi, med close captions, til krever mer at du har en player av vi, smart player. Og så andre video captions, ta det såleis at teksten vil legges i under, bare det her så at teksten er om man og mynden kommer, akkurat som tatt over film, men under video ta vil da legge seg under. Ja. Jeg får nå at velge bare closed captions, og så får jeg tjekke. Jeg får klikke av her, og preview current settings. Det vil si, jeg har gjort noen settings, og noen innstillinger her på en. Jeg får ikke i at brøyde til, ikke utan du er ordentlig køen ned, så kan du brøyde det. Men et kanskje kan lykke å si at det er videosettings her til dem ser det quality, altså standard er det 30%. Hvis du tar det sinter bedre kvalitet, så går det høyere, og hvis du går det mindre kvalitet, så går det lagre. Alt etter hva det skal lykke. Jo bedre kvaliteter, jo bedre sasta, lekkere video først, så det handler om noe om det medier som du skal lykke da. Men jeg har som sagt valgt closed captions, og jeg får vi lykke til preview current settings, at jeg ser at det er innstilling som jeg har gjort, og trusset til. Og så rendrer denne løte, og jeg har langt gjort det her på en, så jeg får bare holde det over her, og så viser det hvordan det ser ut. Og så får jeg det her frem. Altså, jeg får en søye her, jeg kan trusse opp testa, så hittar etter videoen. Jeg får nå vise deg hvordan du kan finne. Du ser tekster, teksten kommer frem her på en. Og nu har vi ikke noen tekst, og her i brennvisningskjær så har vi ikke teksten. Men det som du kan søtte her på en til at hvis jeg får overhørt en tekster, så kan jeg tendre og slette for teksten. Jeg klikker enda knappen ned, og jeg kan eisne for hvis jeg får langt i PowerPoint. Så hvis jeg får inn og handaknappen her, table of content, altså her er en liste av innhold her, så kan jeg leite i teksten, så kan jeg skrive korona. Her er ikke korona. Og jeg har brukt C, årsaken C-O-R-O-N-A. Her finner jeg det fram. Så fer playeren, musen kommer, eller fer iver til stedet her som korona er. Altså jeg kan leite i teksten via klikkende knappen her. Og jeg kan tendre og slette. Ta så tilfreds med mine stillinger her, så trykker jeg bare neste, og her er en knapper her, man kan så ta spørre teltemannen til at jeg kanskje hvis han vil leve, at han som er omsidet hjemme, kanskje vil leve han, eller omsidet tykkere e-learning-system, kanskje vil han ha et flowbein vi skal ui her, til noen opplysninger til et e-learning systemer, jeg tror ikke å si ravnek mer om det, enn her er et flowbein du kan køre av. Og så er mulighet for at køre watermark, altså vi ser at her er et video som tid eier, og et eller annet man skal se seg til et watermark, eller et vattmerke som de kan legge inn av alle videoer. Vi kan vise at de kan ha options her på et. Det er ikke her i bredd, jeg har landsjøkroset, de kan ha til venstre her i forskjellig, de kan sitte hvordan det kommer sitte ut, alt etter hvordan mørk videoen er som du har viser, men nå legger det bare i bredd så løs og ut. Og så kan du velge en color, det er forskjellige innstillinger du kan gjøre her. Ha det størst, eller du kan ta det lite, og du kan velge akkurat hver det skal være her. Så det er ok, og så ok, neste, og her får jeg ikke inn at gjøre noen innstillinger, jeg skriver ok, og gjør et navn, litt der som vil ha det. Nå har du så gønt da at hun har telt det. Minst til, og er en til Leo ordentlig gjort det. Da du har gjort det, så skal du alltid få inn under file eller filer og eksportere det og som et zipped project. Og til for at du skal
sikra der at du hever alt vi som høyrer til akkurat henta filmen. Det kan være at du hever under media, være ute etter omkring mynd, omkring stand her, henta veien, import media, at du var inne omkring stand, omkring fyle kjøtt her. Av teltene, så peikar det bare ned av han filen, og hvis du ikke først ut og eksporterer det så just nu, og som er SIP-projekt, så og du teker bare gømt av vanligt, så først du ikke hese her filene vi som peikar av ærestand av sånne telt eller sånne server. Det var det. Håper det gav mening. Takk for det. Bye bye.